Jeg utrolig stolt over vår første kandidat, Malin Stensønes fra Akershus. Hun har en lang og bred erfaring. Hun har vært direktør i Rederiforbundet. Hun har jobbet i Forsvarsdepartementet. Men ikke minst så har hun et brennende engasjement rundt KrFs hjertesaker, menneskeverd og familie. Hun er en person som skaper stolthet fordi hun har en så god kunnskap, fordi hun er så reflektert, og hun vil være en kjemperessurs for KrFs stortingsgruppa. Derfor så håper jeg at du stemmer på Malin Stensønes på valget 9. september.